Gode ordstyrere, kjære landsmøte. Nå skal jeg snakke om noe som skikkelig urovekkende, og håper derfor at du kan vie meg din oppmerksomhet. I slutten av april ble resultatene fra SHoT-undersøkelsen offentliggjort. Dette en undersøkelse om hvordan det har vært å være student under korona. Og det var 62 000 studenter som svarte på undersøkelsen. På landsbasis svarte nær halvparten av studentene at de har hatt alvorlige psykiske plager det siste året. Ved mitt studiested, Høgskolen i Østfold, svarte 30% av mine medstudenter at de seriøst har vurdert å ta sitt eget liv. Det 330 studenter, personer og menneskeliv. Det rett og slett helt forferdelig. Tallene alvorlige. Skremmende og noe vi alle kan enes om en stor utfordring for samfunnet nå og i tiden fremover. Hele situasjonen trist, men noe av det som gjør størst inntrykk på meg, det at nær halvparten av studentene på landsbasis ikke har søkt om hjelp. Det viser at vi ikke har kommet langt nok, og at vi ikke snakker nok om de vanskelige tingene. Jeg kjenner flere som har hatt det skikkelig dritt, og jeg har fått føle på kroppen at det gode livet ikke kan tas for gitt. Det et for høyt tabu å snakke om det som tøft. Slik kan vi ikke ha det, og samfunnet trenger et løft. Derfor jeg oppi all elendig statistikk ille takknemlig for at vi på dette landsmøtet skal veta god helsepolitikk. En politikk som skal forebygge fremfor å reparere. Det det vi trenger nå, slik at vi ikke mister enda flere. Avslutningsvis så vil jeg minne deg på at du svært verdifull og mer enn god nok.